Det var vid middagstid en gång i 1972 att kapten Knutsen fortalte fra sin ungdom. Han var kör över kapten med en stort lapp över ögon. Han måtte smile skevt för att alla skulle se. Han hade guldtand på höjre sidan. Han satt och väntade på att stormen skulle löja. Han likte sig värre bläst när det kom norravind fra sitt väst. Han var en meget fryktet man. Han satte mange skip i brand. Tra-la-la-la. Tra-la-la-la. Men myndighetene, de kunne ikke like at kapten Knutsen lagde bølger. Så de skrev mange skriv som nådde han på ferden. Kapten Knutsen leste dem og sendte svar i flaskepost, for det var han vant til. Og slik ble han kjent i mange land i verden. En flaskepost til Holland, til Australia kom to, men myndighetene i Norge slettes ikke nå. Tra-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. Da var kaprusje helt Tordenskjold, fratte slaver til Amerika. Kapret kaptein Knutsen Tordenskjolds skute og satte slavene fri. Gikk det mange år før noen så ham igjen. Men så en dag sto han stolt på kaien med en skipssekk full av gull og gamle truser. Men det var harde tider og ingen jobb å få for en som ledde av å sette sjøbein. Han lengtet tilbake til på sjøen og humla suset. Han likte seg i vær og blest når det kom nordavind fra sitt vest. Han var en meget fryktet mann. Han satte mange skip i brand. Tra-la-la-la. Hvordan det senere gikk med kaptein Knutsen får du vite en annen gang. For han reiste til sjøs så fort han kunne, tok den sorte lappen gå igjen. Det var ved middagstid en gang i 1972 kaptein Knutsen fortalte fra sin ungdom. Han var sjørøver, kaptein med en sorte lappen.